God kveld. Hva skjer da? Det her er fjerde video i den spontane YouTube-utfordringen min denne her uka. Og nå har jeg også skyndt meg ut. Mens det fortsatt er pitt litt dagslys igjen. Eller det er noe fortsatt skumring. Jeg håper det bærer over med meg. Mange ville høre hva tips til hva man kan så nå i september. Og da tenkte jeg i alle fall det helt benker seg. Det er to tips. Da har jeg ordnet til noen sånne jukser litt på forhånd. Jeg begynner å bli litt gammel, og jeg tenker at han synger på siste verset. Nå kan han få gjøre nytta si som såkasse. Og da er første tips, jeg prøver uten å drive noe reklame her, erter fra butikken. Det er topp, en kan ofte se i kjøkkenskuffa si etter frø. Der har den jo massevis av frøen som går an å så. Se her, det jeg gjør da, skal vi prøve å gjøre det litt pedagogisk her. Er at de bare rett og slett strør det sammen. Nå ble jo dette her kjempefin TV. For disse hvite frøene var så lett å se. Og så supplerer jeg litt. Ups. Sånn, det må gjerne være litt tett. Disse her frøene der er jo ganske sånn. Så nå ramler alle sammen i skråningen her. Topp. De kan gjerne være litt, være litt tett. Så frøene er ganske billige, så det gjør ikke noe om en frotser litt. Kan en egentlig gjøre det? Egentlig, så det må være god kontakt da, mellom frøa og jorda, sånn at de ikke blir liggende liksom, på toppen og sveve. Men de må ikke begraves disse her. Men det som er viktig er at de får fuktighet, for uten fuktighet så vil de jo ikke greie å spire, og ikke eller kanskje de spirer, men så tørker de veldig fort ut igjen, og da er det liksom til ingen nytte, så jeg liker å liksom grafse dem litt ned også, sånn at de blir litt dekt, men da er utfordringen at ikke alle havner i ett hjørne da, så derfor så bare knar i dem litt, uten å liksom dra det utover. Slik at mange havner under, men det er ikke så farlig om ikke alle gjør det. Bare da dytter dem litt ned. Sånn, og så presser sånn at jorda blir liksom fast, men ikke kompakt, kan du si da. Så dette her er jord, kompostjord fra gjenvinningsstasjonen vår. Kjempefin jord, altså. Som en blir skitten på hendene av å holde på med. Men det, bare bruk vanlig plantejord, en kan bruke såjord, det spiller egentlig ingen rolle. Det er jorda til erteskudd. Det sa jeg kanskje ikke, dette her blir erteskudd. Som en da skal spise og klippe av erteskuddene, og ha på brødskiva, eller i en salat, eller hva som helst. Erteskuddene trenger ikke så veldig mye næring. Det er bare for at all næringen finnes på en måte i frue. Så det, jorda skal bare tilføre et vekstmedium her, så man kan holde på fuktigheten. Så det spiller egentlig ingen rolle hvilken jord du bruker. Så, tips nummer én. Erteskudd. Tips nummer to. Da har jeg en potte i stedet. Og hvitløk. Dette er nok en hvitløk jeg prellet fordi jeg skulle skrive et blogginnlegg om dem. Så da måtte jeg dele dem. Det er ikke anbefalt å dele dem opp før du skal bruke dem. Enten det å sette dem på nytt, eller om det er for å spise dem. For med det beskyttende hinna på utsida, så holder den mye lengre. De lagrer mye lengre. Så nå, men nå innser jeg at de er veldig skitten på hendene. Begynner å grafse på den hvitløken som vi skal ete senere.
Men da, til det her prosjektet, så tar jeg liksom ikke ut disse her store. De vil heller spare til å sette. Det er jo tid utover høsten, så er det jo tid for å sette hvitløken. Da velger jeg heller ut disse her litt mindre til å sette ned i jorda med dem. For at disse her skal danne skudd. Hvitløksgress, som er så kjempegodt krydder. Det blir jo som en kryddersak, krydderurt. Og da er det altså, da går vi ikke for less is more i dette tilfellet. Da er det bare å pepre jorda her, med, sånn at vi får mer som en sånn tue. Det er det vi vil ha nå, det er det vi må satse på nå når det er høst, for at da er det, nå er det ikke så, jeg antar at vi har omtrent september og oktober med lys igjen, og så i november så begynner det å bli så dårlig lyset at ingenting vil vokse noe mer. Så hvis vi skal satse på en stor avling nå, så må vi satse på mange planter, for at ingen av dem rekker å vokse seg sånn kjempestore. Så nedi med mange små, alle disse her små hvitløkene her. Og disse her vil jo også, du kan høste dem utover høsten, klippe dem noen ganger, og så vil de jo også overleve i jorda til neste vår da. Hvis du ikke høster dem for hardt da, kan jeg si, da kan det hende dem mistet litt livsgnisten. Nå er det jo litt vanskelig å vite hvor mange jeg har satt ned her, det husker jeg jo ikke. Men jeg har noen flere små igjen. Så det gjør ikke noe om de kommer litt nærme hverandre. Sånn. Da kan den stå ute, eller kan sette den inn i drivhus når det begynner å bli litt sånn kaldt, og så kommer det opp sånne skudd, og så kan jeg bare klapp, klapp, klipp, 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 skuddene når de kommer opp. To supertips på kvelden her, rett før lyset forsvinner. Ut og så noe du også. Det er ikke helt for sent enda. Jeg har noen flere tips for hva du kan så nå. Spesielt for dem som har drivhus, eller pallekarmer med lokk, eller et eller annet som kan skape litt drivhuseffekt og beskyttende hinne. Det skal jeg komme tilbake til. Takk for at du har sett på i dag. På gjensyn! Ja, og så er det jo viktig å huske på at de må få vatten. Da når de skal vanne frø sånn, ligger oppe i dagen, så er det veldig fint å bruke en sånn liten sånn strålesak. Da er jo låne i ungene sine. Da blir det liksom ikke for vått, og du spyler ikke bort frøene med en litt sånn hard stråle. Men selvfølgelig den er tett da, for de har puttet jo blader og alt mulig oppi her. Men dere skjønner poenget. Og så kom jeg jo på det at en sånn en, stående sånn som dette her, det kommer jo bare pikk, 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 pikk. Sjora til å forsyne seg av hele dritten her. Så da er trikset å legge på et vindu eller innkvart. Sånn. Ta-da! Det er kjempefint. Ellers så kan du jo, har du ikke et sånt vindu, så kan du jo bare bruke en sånn plastlokk som du legger en stein oppa. Du legger en stein oppa for å holde det på plass, så ikke vinden tar det. Så kommer ikke fuglene så lett til å ta frøene mine. Da, takk for at du har sett på. På gjensyn!